irritert, eller... Ja. Hva er det? Hva er det? Hva er det? Hva er det? Lekker seg tilbake da, det er da. Full kontroll nå. Ja. Du er så lett å lære ting. Jeg kan sitte og bamse og rulle rundt og bare ha... Han noe som slår på og gir en matina, vet du, så gjør alle mulige kunster. Ok, nå gjør det. Ja, ja. Men jeg, vi ruller da, jeg har ikke prøvd den. Vi får ned med åpning. Jeg er veldig glad i å leite etter ting. Ja. Ja, hvis jeg gjemmer ja, forskjellige ting i stua eller i andre rom, og leter etter det og til du finner. Så kommer jeg tilbake og da sier jeg leter etter, henter. Ja. Ja, så finner hun alt. Det er like sånne oppgaver, vet du. Jeg er jo så glad i frukt, og vi har plommetre. Hver morgen når jeg slipper meg ut, så prøver jeg bort til plommetre for å se om det kan bli mer plommetre. Ja, ja. Kjekt. Ja, ja. Men det er bra. Du elsker frukt og grønnsaker. Ja, han spiser bjørnebær av og til. Ja, ja.